Ja, under dette pinsestevnet så det altså slik at vi skal ha 3 bibeltimer, i tillegg til de 3 kveldsmøtene som skal være. Og under de 3 bibeltimene kommer vi til å stanse opp for ulike sider ved Bibelens budskap om Den hellige ånd. Og disse 3 bibeltimene bør vel på mange måter ses under ett. Det vi skal gjøre nå under første bibeltimen, at vi skal stanse opp for noe av den bibelske sammenheng som budskapet om Den hellige ånd står i, ikke minst den sammenheng som vi finner ut fra Det gamle testamentet. Det jo slik at i våre dager at kanskje det området i det kristne liv der det råder aller mest forvirring, det nettopp i talen om Den hellige ånd og forståelsen av hvem Den hellige ånd og hva åndens gjerning Her råder det i dag svært meget forvirring. Og da blir det særlig nødvendig å stanse opp for hva Den hellige Skrift lærer oss om disse ting, og be Herren om å gi oss det lys som nødvendig. Det pinse denne helgen, og hovedteksten i Det nye testamentet når vi kommer til pinse, den finner vi jo i Apostlenes gjerninger, i det 2. kapittel, der vi hører om Åndens komme på pinsedagen. Og vi skal ta oss tid til å lese fra Apostelgjerningene kapittel 2, nå til å begynne med. I Jesu navn. Da pinsefestens dag var kommet, var de alle samlet på samme sted. Da kom der med ett en lyd fra himmelen, som når et veldig stormvær farer frem, og fylte hele huset der de satt. Og det viste seg for dem tunger like som av ild, som delte seg og satte seg på hver enkelt av dem. Da ble de alle fylt med Den hellige ånd, og de begynte å tale i andre tungemål, alt efter som ånden ga dem å tale. Nå bodde det i Jerusalem gudfryktige jødiske menn, fra alle folkeslag under himmelen. Da denne lyden hørtes, samlet det seg en stor folkemengde, og de ble forvirret fordi de hørte dem tale enhver på sitt eget språk. De ble helt ute av seg av undring og sa: ikke alle disse som taler galileere? Hvordan kan det da gå til at hver av oss hører vårt eget språk, det som vi født i, vi partere og medere og elamitter, vi som bor i Mesopotamia, i Judea og Kappadokia, Pontus og Asia, Frygia og Pamfylia, Egypt og områdene i Libya mot Kyrene, og vi tilreisende fra Roma, både jøder og tilhengere av jødenes tro, kretere og arabere. Vi hører dem tale om Guds store gjerninger på våre egne språk. Alle ble forferdet og var i villrede. Den ene sa til den andre: hva kan vel dette være? Hellige Far, hellige oss i sannheten, ditt ord sannhet. Amen. Det vi hører om pinsedagen i vår Bibel,
Det har en meget viktig bakgrunn som vi lærer å kjenne gjennom Det gamle testamentet. Selve ordet pinse har jo på engelsk Pentecost, og det ordet kommer direkte fra det greske ordet for pinse, som heter Pentekoste, og betyr rett og slett den 50., nemlig den 50. dagen. I Det gamle testamentet er det nemlig slik at det er 3 ulike høytider der Israels folk var forpliktet til å reise opp til Jerusalem og feire høytid. Den første er påsken, den siste er løvhyttefesten, og den som står i midten, det er pinsehøytiden. Påskehøytiden ble feiret på våren, løvhyttefesten på høsten, og pinsen ved inngangen til sommeren. Og nå var det slik i Israel på Jesu tid at det bodde flere jøder utenfor Israels land enn de som bodde i selve Palestinas land. Det bodde jøder rundt omkring, både spredd omkring i det veldige Romerriket og utenfor, i helt øst i det som er dagens Persia og dagens India. Og for disse som ønsket å komme fra denne landflyktighet og komme opp til høytider i Jerusalem, så var det gjerne pinsefesten en reiste opp til. Skulle en reise opp til påskefesten, da var det ofte slik at enda en kunne rammes av uvær, ikke minst om en seilte på Middelhavet, og det kunne være fare ved reisen. Det samme gjaldt også for dem om en ønsket å reise opp til løvhyttefesten. Men pinsefesten, da var sommeren i sin begynnelse, og det var trygt å reise. Og derfor var det slik at pinsefesten var den høytid i Jerusalem der det kom flest tilreisende fra den store diasporaen, både fra Romerriket og utenfor Romerriket. Og dette er noe av bakgrunnen for at vi hører at så mange språk og tungemål er representert i Jerusalem ved denne anledning. Pinsen var så å si den mest populære høytid å reise opp til Jerusalem på. I Det gamle testamentet hører vi både i 2. Moseboks 23. kapittel og i 3. Moseboks 23. kapittel Herren gi befaling om hvorledes pinsefesten skal feires. Og den skulle da feires 50 dager etter påske, det vil si etter at det var båret frem førstegrøde av byggkornet i Herrens helligdom under påsken. Dette skjedde den 2. eller den 3. dag i påskehøytiden. Så skulle man telle 50 dager. Inntil pinsen kom, da skulle førstegrøden av hveten, av hvetehøsten, bæres frem i Herrens helligdom. Det man gjerne ikke er oppmerksom på, det er nemlig at alle disse 3 høytider der folket skulle reise opp til Jerusalem, de var innhøstningshøytider. Ved påsken markerte en eller bar en 5 førstegrøden av bygghøsten. Ved pinsen førstegrøden av hveten, og en feiret at hele kornhøsten var berget i hus.
og ved løvhyttefesten takket den Herren også for all den øvrige grøde, av oliven, vin, fiken, dadler og det øvrige som kunne berges i hus. Men det var da også slik at når det gjaldt påskehøytiden, så var den samtidig en høytid som ble feiret til minne om hvorledes Herren førte sitt folk ut fra fangenskapet i Egypt. Løvhyttefesten på høsten, den ble feiret til minne om hvorledes Herren hadde holdt sitt folk oppe under ørkenvandringen og ført dem inn i det lovede land. Men pinsefesten, den ble feiret på Jesu tid for en annen bestemt begivenhet i Det gamle testamentet, som ikke står omtalt i Bibelen, men som en finner i andre kilder fra Jesu tid. Pinsefesten ble feiret til minne om at Gud ga sin hellige lov på Sinai. Det rabbinerne gjorde, det var at de leste de bibelske skrifter meget nøye og meget grundig. Og når en da telte igjennom dagene og beretningen i 2. Mosebok, der vi hører om utgangen av Egypt, og når folket kommer til Sinai, så fant en ut Gud gav de 10 bud på den 50. dagen efter utgangen av Egypt. Og derfor ble pinsefesten feiret til minne om lovgivningen på Sinai. Og dette kom til å få en meget spesiell betydning, for det er en del trekk ved det vi hører i beretningen i 2. Mosebok når de 10 bud blir gitt, som har stor betydning for å forstå det vi hører i apostelgjerningene 2. Både i tempelet og i synagogene på pinsefestens dag var det slik at en leste fra 2. Moseboks 19. og 20. kapittel, slik at folket var fortrolig med denne teksten i 2. Mosebok kapittel 19 og kapittel 20. Og det vi skal gjøre nå, er at vi skal gå inn i noen forunderlige i disse tekstene i kapittel 19 og 20 i 2. Mosebok, og se hvorledes de lærde på Jesu tid leste disse tekstene. Det første vi merker oss, det er jo at i kapittel 19 så hører vi om hvorledes folket skal hellige seg for Herren, og den 3. dagen etter at folket har helliget seg, stiger Herren ned på Sinai berg og åpenbarer seg for folket. Og nå leser vi først ifra vers 16 i 2. Mosebok kapittel 19. Så skjedde det på den 3. dagen da morgenen brøt frem. Da tok det til å tordne og lyne. En tung sky la seg over fjellet, og det hørtes en meget kraftig lyd av horn. Da skalv alt folket i leiren. Våre oversettelser her oversetter ikke nøyaktig det som står i Bibelens originaltekst. Det som bokstavelig står er følgende: Så skjedde det på den 3. dag, da morgenen brøt frem, da kom der røster og lyn. Det som sies er at det lyder røster, en mengde ulike røster. Går vi så til det 19. verset i det samme kapittel, står det følgende:
Hornets tone økte i styrke og ble stadig sterkere. Moses talte, og Gud svarte ham med høy røst. Det de skriftlærde nå legger merke til når de leser disse versene, det at i vers 19 står ordet røst i entall, men i vers 16 står ordet røst i flertall. Det taler om mange røster. Og så spør de seg selv, hva årsaken mann til at det først står om mange røster, og så står det bare om én røst? Jo, sier de skriftlærde, årsaken den at når Gud åpenbarer sin hellige lov, så åpenbarer han sin hellige lov for alle folkeslag og på alle tungemål under himmelen. Det var ikke bare på Guds folks eget språk loven ble åpenbart, men den ble talt til alle folkeslag og på alle tungemål. Og derfor står det røster eller tungemål i flertall. Og så står det etterpå i entall, Herren taler til folket i Israels folk alene. Rabbinerne, når de utlegger dette, så utlegger de det slik at det Herren gjør når han gir de 10 bud, det at han forelegger alle folkeslag under himmelen disse bud, og spør dem, vil dere holde mine bud? Og alle folkeslag svarer nei, vi vil ikke. Israel alene sier ja, vi vil. Slik utlegger de denne teksten. Men vi forstår altså at slik som Israels folk leste og forstod denne teksten, så kommer dette til å bli en meget underlig parallell til det som skjer på pinsedagen i Jerusalem, hvor det på ny lyder Guds ord på de mange tungemål. Det neste vi skal legge merke til i denne teksten, det det vi hører i kapittel 20. Nå de 10 bud åpenbaret, og vi leser i vers 18 i det 20. kapittel følgende. Hele folket så røstene og ildtungene og tonen fra horn og fjellet i røk. Og da folket så og hørte dette, skalv de og holdt seg langt borte. Jeg vet ikke hvordan dette står i deres bibeloversettelser, men her står det altså ganske nøyaktig, hele folket så røstene og ildtungene. Og da det på ny slik at de jødiske lærde stiller seg spørsmålet, dette jo meget merkelig. Hvordan kan man se en røst? En røst hører du, du ser den ikke. Men de gir da følgende svar. Forklaringen at når folket ser disse røster, så ser de dem fordi røstene åpenbarer seg for folket i form av ildtunger som setter seg på hodet til hver og en i Israels folk. Og som skriftbelegg for dette bruker de et vers i Davids salme 29, en salme som taler om Herrens røst. Og her sies det slik i det 7. vers, Herrens røst slynger ut kløvede ildsluer. Og nå ser vi på ny et trekk som en nøyaktig parallell til det vi hører skje i Jerusalem på pinsedag. Vi kan kanskje synes at denne utleggelse av disse kapitlene i 2. Mosebok noe fantasifull, men det var altså slik
denne teksten ble utlagt og forstått på Jesu tid. Og dette var kjent i hele det jødiske folk. Så når Den hellige ånd sendes på pinsedagen, og språkunderet skjer, alle de tilstedeværende fra de mange forskjellige folkeslag hører evangeliet forkynt på sitt eget tungemål. Og Ånden åpenbarer seg i form av ildsluer som setter seg på hver og en, så vil alle de tilstedeværende, de vil umiddelbart forstå, dette er jo nøyaktig det samme som skjedde på Sinai, da Herren åpenbarte sin hellige lov. Og dermed kommer denne åpenbaring ved Ånden, som skjer på pinsedagen, til å få en særlig betydning. For det som jo skjer ved Sinai berg, i tillegg til at Herren åpenbarer sin lov, det at Herren også trer inn i pakt. Han inngår pakt med folket. Det er den pakt som kalles for den gamle pakt i Det nye testamentet. Og denne pakt omtales hos profeten Jeremia i det 31. kapittel. Og vi tar oss tid til å lese disse vers hos Jeremia, kapittel 31, fra vers 31 til 34. Se, dager kommer, sier Herren, da jeg vil opprette en ny pakt med Israels hus og med Judas hus. Den skal ikke være som den pakt jeg opprettet med deres fedre på den dagen da jeg tok dem ved hånden og førte dem ut av landet Egypt. Den pakten med meg som de brøt, enda jeg var deres ektemann, sier Herren. Men dette er den pakt jeg vil opprette med Israels hus etter de dager, sier Herren. Jeg vil gi min lov i deres sinn, og skrive den i deres hjerte. Jeg vil være deres Gud, og de skal være mitt folk. De skal ikke lenger lære hver sin neste og hver sin bror å si, kjenn Herren, for de skal alle kjenne meg, både små og store, sier Herren, for jeg vil forlate deres misgjerning og ikke lenger komme deres synd i hu. Her er det vi hører løftet om den nye pakt. Det er denne teksten Jesus knytter opp imot når han innstifter den hellige nattvær. Dette er den nye pakt i mitt blod, som utgytes for dere til syndenes forlatelse. Men det som skjer pinsedagen, det er, forstår vi, med denne parallellen som vi finner mellom disse ytre fenomenene som skjer både ved Sinai og i pinsen. Det er en Guds kunngjøring av at nå trer den nye pakt i kraft. Nå er den gamle pakt avløst. Og det er en vesensforskjell mellom disse to pakter. Den gamle pakt og inngåelsen av denne hører vi om i 2. Moseboks 24. kapittel. Moses har mottatt Herrens lov, den er skrevet ned, og når pakten inngås, så leses loven og budene opp for folket. Og folket svarer, alt det Herren har befalt, vil vi gjøre. Så slaktes der en okse. Blodet fra oksen sankes opp, og så stenkes blodet fra oksen på loven som er lest på paktens bok, og så stenkes den på folket. Og så sier Moses, når han stenker blodet på folket, dette er paktens blod, den pakt
som Herren oppretter med dere på alle disse ord. Hvilke ord er det den gamle pakt er opprettet på og grunnlagt på? På lovens ord, på budets ord. Og så lyder det om den gamle pakt her hos Jeremia. Den pakt med meg som dere brøt. Den gamle pakt er brutt gjennom Israels folks ulydighet. Så stifter Herren en ny pakt, og denne nye pakt, den er grunnlagt på noe annet enn på lovens bud. Den er grunnlagt på følgende, som vi leste i vers 34. Her står det nemlig et for, en begrunnelse. For jeg vil forlate deres misgjerning, og ikke lenger komme deres synd i hu. Den nye pakt er grunnlagt på syndenes forlatelse, til forskjell fra den gamle. Og det er dette som altså kunngjøres, så å si i form av en Guds anskuelsesundervisning ved de ytre tegn som skjer på pinsedagen. Det som folket får lov til å være vitne til på pinsedagen, det er at nå skjer noe som i betydning tilsvarer det som skjedde da loven ble gitt på Sinai 1400 år tidligere. Nå er den nye pakt trådt i kraft. Og i tråd med dette er det da også apostelen Peter står frem og holder den første preken, den første evangeliepreken, som er en forkynnelse av budskapet om Herren Jesus og hva det er han har gjort og fullbrakt til vår frelse. Nå er det også slik at når evangeliet på denne måten forkynnes på de mange tungemål, så er dette samtidig en Guds anskuelsesundervisning om at nå er en ny epoke begynt. Den gamle pakt, den gjaldt kun og alene for ett folk, Israels folk, de som fikk åpenbaringen, de som fikk åpenbart seg Guds ord, ikke for sin egen del, men for vår skyld, som skulle bli arvinger til frelsen. Når den nye pakt trer i kraft, så er det en pakt som gjelder alle folkeslag, ikke bare Israels folk. Og derfor forkynnes også evangeliet på alle tungemål, ikke bare på jødenes eget tungemål, aramaisk eller hebraisk. Og i det så ser vi at noe av det som er Den hellige ånds fremste oppgave, det er å oversette. I og med at Gud på denne måten kunngjør at evangeliet nå er et budskap, den nye pakt er en pakt som er trådt i kraft med tanke på folkeslagene, så kommer det vi hører her i apostelgjerningene 2 til å være noe som motsvarer en annen begivenhet i Det gamle testamentet, nemlig det som vi leser i Første Moseboks 11. kapittel, der vi hører beretningen om Babels tårn. Dere husker, tror jeg, alle sammen denne beretning. Menneskenes hovmod vil reise seg et tårn som skal gjøre menneskene store, gi dem et navn som ikke kan utslettes under himmelen. Babels tårn er et uttrykk for det menneskelige hovmod. Og så stiger Herren ned og forvirrer menneskenes tungemål,
På denne måten, på grunn av språkforvirringen, adspres så menneskene ut over hele jorden, og verden blir til det som vi kjenner den, de mange folkeslag som skilt gjennom de mange tunge mål. Vi har vanskelig for å forstå hverandre. Det som skjer med Babels tårn, det skjer samtidig med, eller i samme tidsperiode, som Herren utvelger Abraham. Når du leser Første Mosebok, så vil du se at før vi kommer til det 11. kapittel i Første Mosebok, så gjelder Guds åpenbaring alle folk. Gud forholder seg til menneskeheten som et hele, alle folkeslagene. Men ved Babels tårn, når språkforvirringen begynner, så velger Gud seg ut en mann, Abraham, for ved ham å danne begynnelsen til et nytt folk, Israels folk, og fra den dagen av så er Guds åpenbaring til frelse begrenset til dette ene folk. Det er kun hos Abraham og blant Abrahams etterkommere Gud åpenbarer seg som en Gud der trer inn i samfunn med folkene. De øvrige folkeslag, de overlates til seg selv. Skriften sier at de får gå sine egne veier for en tid. Og derfor blir perioden mellom Babels tårn og pinse, det er Israels tid rent frelseshistorisk. Pinsen, den representerer begynnelsen på en ny periode i åpenbaringshistorien. Da begynner hedningenes tid. Vi lever i hedningenes tid. Evangeliet er gitt til alle folkeslag, ikke alene til Israels folk. Og derfor forkynnes også evangeliet på de mange tunge mål på en slik måte at alle kan forstå dette budskap som kommer og gis dem på deres eget tungemål. Med dette så ser vi også at en viktig misforståelse når det gjelder denne teksten er avverget, nemlig det som skjer på pinsedagen er ikke at apostlene driver med noen form for tungetale. Tungetalen er jo en type tale som mennesker overhodet ikke forstår. Det er en slags babbel, mens det er det stikk motsatte som skjer på pinsedagen. Her forkynnes evangeliet nettopp på tungemål som menneskene forstår klart og tydelig. Og det er det som er hensikten, det Gud kunngjør ved å skjenke ånden på denne måte. Det er et språkunder som svarer til det som skjedde ved Babels tårn, men bare motsatt i sin karakter. Ved Babels tårn adspredte Gud folkeslagene. Pinsedag begynner den motsatte gjerning. Da begynner Herren å samle folkeslagene inn igjen. Og ved evangeliet er det folkeslagene skal samles i hus, og så blir den innhøstningshøytid som pinsen opprinnelig var, samtidig også et bilde og et symbol på innhøstningen av folkeslagene. Vi husker Jesu ord i Johannes evangeliets 4. kapittel, der han nettopp i forbindelse med at samaritanene får høre evangeliet, der sier han: «Løft deres øyne og se, markene er hvite til høsten.» Og så begynte det da i Samaria en liten innhøstning. Pinsedag er innhøstningen av folkeslagene begynt. Og denne innhøstning skal vare like frem til vår Herre Jesus
kommer igjen. Dette er altså en viktig side ved den bibelske bakgrunn for det vi hører skje i Jerusalem på pinsedagen. I Det gamle testamentet så finner vi også en rekke andre tekster som taler om det som skjer. Dere vil huske at Peter selv denne dagen siterer fra profeten Joel det 3. kapittel. Avsnittet som Peter siterer fra hos profeten Joel, det står i det 3. kapittelet hos Joel, og vi kan lese 2 vers derfra. Det står følgende: Deretter skal det skje at jeg vil utgyte min ånd over alt kjød. Det sies altså uttrykkelig: Herrens ånd er ikke kun utgitt over Israels folk, men det sies over alt kjød, alle mennesker. Deres sønner og døtre skal tale profetiske ord, deres gamle menn har drømmer, og deres unge menn ser syner. Ja, også over treller og trellkvinner vil jeg utgyte min ånd i de dager, sies det. Det vi her hører, det slutter seg umiddelbart til noen vers som lyder i det foregående kapittel, der vi hører løftet om den kommende Messias. Det står nemlig slik i det 23. vers hos Joel i kapittel 2. Dere Sions barn, fryd og gled dere i Herren deres Gud, for han gir dere læreren til rettferdighet. Og så sender han regn ned til dere, tidlig regn og senregn som før. Denne titelen som vi her hører, læreren til rettferdighet, det er en av de sentrale titler på Messias, et av de sentrale navn på Messias i Det gamle testamentet. Uttrykket læreren til rettferdighet, det betyr etter sin hebraiske tankegang at ved å høre denne lærer blir du og jeg rettferdige. Det er altså slik at her beskrives Messias gjerning, eller en side ved Messias gjerning, nemlig hans profetiske embete. Vi taler jo gjerne om, når vi taler om Messias gjerning, om hans 3 embeter. Hans kongelige embete, hans ypperste prestlige embete, og til sist hans profetiske embete. Og her omtales altså hans profetiske embete. Og dette er da kjennetegnet ved, som vi hører, at han er læreren til rettferdighet. Ved å høre ham blir vi rettferdige. Han har et ord, et budskap som har det med seg at der det når inn, der det blir hørt, der skaper det, der gjør det et menneske rettferdig for Gud. I dette verset hører vi også om fortsettelsen. Så sender han ned til dere regnet, tidlig regn og høstregn. I Det gamle testamentets billedspråk knytter dette opp til hvordan værforholdene er i Israels land. Det regner jo i Israels land utelukkende i den perioden som vi kaller vinter. Det begynner ofte å regne i slutten av oktober og begynnelsen av november. Så er det en periode med det kan være ganske tørt igjen, og så kommer det nytt regn i januar og februar.
Og det første perioden kalles da tidligregnet, den siste sildigregnet eller det sene regn. Og forutsetningen for at det kan bli grøde, er at det må komme regn i begge disse perioder. Uten det så blir det ingen markens grøde. Og så blir dette tidlig og senregn, det blir bildet på åndens gjerning. Han lar sitt ord falle som regnet som skaper grøde, og så høstes grøden i hus i fullt mål. Men når vi nå taler om læreren til rettferdighet, så er hovedteksten i Det gamle testamentet å finne i 5. Moseboks 18. kapittel. Og vi tar oss også tid til å lese derifra. Her leser vi fra vers 15 følgende: En profet av din midte, av dine brødre like som meg, skal Herren din Gud reise opp for deg. På ham skal dere høre. Slik som du ba Herren din Gud om ved Horeb den dagen dere var samlet der, og du sa: Jeg kan ikke lenger høre på Herrens, min Guds røst, og denne store ild kan jeg ikke lenger se på, for da må jeg dø. Da sa Herren til meg: De har talt vel i det de har sagt. En profet vil jeg reise opp for dem av deres brødre, like som deg. Jeg vil legge mine ord i hans munn, og han skal tale til dem alt det jeg byr ham. Og hver den som ikke hører på mine ord, som han skal tale i mitt navn, skal jeg kreve til regnskap. Her legger vi merke til flere viktige saker. For det første sies det om han som skal komme, at han er en profet like som Moses. I dette så ligger det en parallell mellom Moses og Kristus. I det vi hører den gamle pakt, den ble innstiftet ved Moses. Når Kristus kommer, så innstiftes det en ny pakt. De er begge to paktsstiftere. Men disse pakter er altså helt ulike i sin karakter. Pakten ved Moses er en lovpakt. Pakten ved Kristus er en nådepakt som hviler på syndenes forlatelse. Dernest sies det om denne manns budskap følgende: Jeg, sier Herren, vil legge mine ord i hans munn. Og så følger det: Og han skal tale i mitt navn, og den som ikke hører på mine ord, som jeg legger i hans munn, ham vil jeg kreve til regnskap for det. Det er med andre ord slik at et menneskes evige liv, evige skjebne, den står og faller med forholdet til Kristi ord. Den som hører, blir frelst. Den som ikke vil høre, går fortapt. Og nettopp dette som vi her hører, møter vi igjen og igjen i Det nye testamentet. I Kristi ord ligger livet gjemt. Og så lyder det derfor også hos profeten Jesaja, når han ser frem mot hans komme: Hør, så skal dere leve. Bøy deres øre hit og kom til meg, så vil jeg gi dere Davids rike nåde, den visse. Og vi legger merke til at det som sies i løftet om hans komme, det er dette: Hør, så skal du leve.
Det sies ikke hør, eller det sies ikke unnskyld, gjør, så skal du leve. Det sier nemlig Moses. Det sier den gamle pakt. Den nye pakt sier hør, så skal du leve. For frelsen ligger i et menneskes hørsel, i å møte evangeliet, budskapet fra Kristi munn. Ved det blir et menneske frelst. Og dette er da også Den hellige ånds gjerning og oppgave. Det er å holde frem evangeliet, slik det skjenkes oss i den nye pakt. Og ved å høre dette evangelium blir et menneske frelst, blir det løst fra sine synder og blir et Guds barn. Dette skal vi tale mer om i de neste bibeltimer, men dette er altså noe av tankegangen som ligger i disse ordene som vi finner her i Det gamle testamentet. Løftet om hva som kommer på pinsedagen, det er allerede uttalt i den gamle pakts tid. Vær den som ikke hører på mine ord som jeg legger i hans munn, ham vil jeg kreve til regnskap for det. Hør ham. Og da husker dere kanskje at når vår Herre Jesus blir forklaret på berget, slik som vi hører om det i Matteusevangeliets 17. kapittel, da er det slik at Moses og Elias viser seg for disiplenes øyne, og så når Peter i sin geskjeftighet vil bygge noen hytter, kommer Herren og avbryter Peter. Du kan holde opp med alle dine mange planer, Peter. Peter avbrytes, og så lyder Guds røst fra det høye. Dette er min sønn den elskede, i hvem jeg har velbehag. Hør ham. Han er læreren til rettferdighet. Og disse tekstene som vi slik finner i Det nye testamentet, de knytter sammen med disse løftene i det gamle. En siste sak vi kan gjøre oppmerksom på før vi setter punktum, det er det som vi hører i Jesaja-bokens 11. kapittel. Hos profeten Jesaja hører vi nemlig i flere ulike tekster løftet om Den hellige ånds komme knyttes til Messias komme og til Messias person. Og her i Jesaja 11 finner vi et kapittel som i sin helhet taler om Messias komme og det rike han skal bringe, og den velsignelse som dette hans rike skal bære med seg for folkeslagene. Og vel å merke, her finner vi også tydelig uttalt løfte om frelse for folkeslagene, ikke bare for Israels folk, men også hedningefolkene. I begynnelsen av kapittelet hører vi det står slik: En kvist skal skyte frem av Isai stubb. Et skudd av hans røtter skal bære frukt. Herrens ånd skal hvile over ham. Visdoms- og forstandsånd, råds- og styrkes ånd. Den ånd som gir kunnskap om Herren og frykt for ham. Han skal ha sitt velbehag i Herrens frykt. Dere vil kanskje huske at når vi hører om Den hellige ånd, eller Den hellige ånd tegnes for oss i Johannes' åpenbaring,
så tegnes Ånden for oss under et særlig bilde. 2 ganger sies det at foran Guds trone brenner 7 fakler, og så sies det som de 7 Guds ånder som sendt ut over jorden. Og når lammet tegnes for våre øyne i Åpenbaringsbokens 5. kapittel, så sies det om lammet at det har 7 øyne og 7 horn, og disse 7, det de 7 Guds ånder som sendt ut over all jorden. 7-tallet Den hellige ånds tall i symbolspråket som vi finner i Johannes' åpenbaring. Og derfor det også 7 menigheter. Dette 7-tallet, det går tilbake til denne teksten her i Jesaja 11. kapittel. For når vi hører Ånden tegnes for oss her, så nevnes de 7 åndens gaver, som altså skal kjennetegne Messias, og Ånden hviler over ham. 7-tallet Åndens tall av en bestemt grunn. Guds tall 3 i Skriften. Han den treenige Gud. Verdens tall 4. Vi taler jo om de 4 verdens hjørner. Og der Gud og verden, den treenige Gud, møter verden, der skapes der menighet. Og derfor har vi de 7 menigheter i åpenbaringsboken som et menighetens tall også. Åndens tall og menighetens tall 7, for der Gud møter verden, der skapes der menighet. Bakteppet for dette finner vi altså blant annet her i Jesaja-bokens 11. kapittel, der vi hører Åndens 7-tall, men det blir for langt å gå dypere inn i den biten av det. Med dette har vi pekt på denne nære forbindelse som vi møter mellom Ånden og evangeliet. Ånden som den som gjør den nye pakt virkekraftig. Ånden som bærer til oss budskapet om frelsesverket til hedningefolkene. Og så lever vi i høstens tid, så lenge vi lever her i verden. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet. Amen.